Ja, velkommen til lederens verktøykasse denne fredagen 24. april. Vi skal snakke om innovasjon i krisetider. Og det er et viktig tema fordi norsk økonomi snudd på hodet. Oljeprisen er lav, og vi ser en lavere vekst. Så hva kan vi gjøre i en sånn situasjon? Mitt navn er Peder Inge Furseth. Jeg er professor i innovasjon på BI. Og jeg har også vært så heldig å få med meg konsernsjefen i Gjensidige, Helge Leiro Baastad, i dag. Velkommen, Helge. Tusen takk. Flott at du er med oss i dag. Det vi gjør, jeg vil starte med en innledning på en kvarters tid, så vil Helge Leiro Baastad snakke en 10 minutters tid. Så har vi spørsmål og svar, og så har vi en hardstopp når klokken er 9.15. Så vi her på BI er jo selvfølgelig opptatt av denne krisen, og at vi tenker veldig hardt på hvordan kan vi hjelpe bedrifter, hvordan kan de faglige på BI hjelpe ansatte, hvordan kan vi hjelpe organisasjoner i å komme gjennom denne krisen, hvordan kan vi stimulere til å tenke nytt, hvordan kan vi stimulere til å tenke annerledes. Mitt fag er innovasjon. En ting jeg vet om det faget, det er at vi ikke har noen fasitsvar. Men vi har noen svar å komme med, og noen innspill. Så food for thought, tenker jeg. La oss prøve å dele det med dere så godt vi kan. Men bruk oss, bruk mine kolleger på våre institutter her. Selv er jeg på Institutt for kommunikasjon og kultur. Ledet av Gillian Warner-Söderholm, og vi har masse dyktige professorer, inkludert på Nordisk senter for internett og samfunn der. Så følg gjerne med på sånne ting, men BI tilbyr råd og innspill på alle fagområder som er relevante for bedrifter og organisasjoner. Bruk oss. I dag vil jeg snakke om data, tjenester og digitale plattformer. Det synes jeg er veldig viktige ting. Og også i den sammenheng så er det veldig relevant og gledelig at Gjensidige er med på dette opplegget. Vi har en ny situasjon. Og i den sammenheng så har jeg lyst til å trekke fram Daniel Kahnemans tanker fra den boka som han publiserte for 9 år siden. Tenke raskt og langsomt. Han snakket om systemet igjen, og så i det mer daglige, og system 2, som vi skal gå litt inn på. Hva er innovasjon? Jeg tenker at det er å skape verdi på bakgrunn av nye ideer, eller ikke minst på bakgrunn av å kombinere kjente ideer. Vi kan også si at det er å se det som alle ser. Vi ser de samme nyhetene, men det å tenke det ingen andre tenker, er en viktig avklaring på innovasjon. Så det er et punkt jeg har. I det neste punktet, får du det fram, så er det tjenesteinnovasjon og Internet of Things som vi skal gå inn på. Smart biler, smart hus, monitorering av helse. Det blir mye mer data tilgjengelig for oss alle, for forsikringsselskaper. Og et moment som jeg vil forsøke å få fram her, så at det går an å bruke mindre penger på innovasjon, men skape mer innovasjon. Så det kommer jeg inn på, og kluet i det er å øke innovasjonsevne, ikke å øke innovasjonskapasiteten. Et tredje momentet som jeg vil bruke er det å lage flersidige plattformer. Det med digital plattform har vi jo selvfølgelig alle hørt om. Men jeg kommer til å nevne et eksempel på en plattform på 3 til 4 sider, og det kan være et konkret innspill for alle å ta med seg videre i dag. Innovasjon illustrerer jeg gjerne ved dette bildet her. Det er fra et trafikklys i et kryss i London. Innovasjon er ikke, altså det er ikke noen klare signaler hvordan vi skal gå fremover. Hvis du ser på denne figuren her, der du står nå, og hvis du satt i bilen, er det et rødt lys for deg? Er det et gult lys? Er det et grønt lys?
Så jeg tar med dette bildet fordi det viser at det ikke noen klare signaler i økonomien der ute, og kanskje spesielt ikke nå. Og da må vi tenke annerledes enn det vi har gjort tradisjonelt. Så i Norge har vi nå hørt om produktinnovasjon, og jeg eksempler på produktinnovasjon. Men det jo altså profesjonelle tjenester som viktigst for skapingen av verdier i Norge. Men likevel, jeg har hørt en del om, når det gjelder produktinnovasjon, kjent akkevitt produsenten som lager antibak. Vi hører om motprodusenter, klesprodusenter som syr smitteutstyr, eller taxisjåfører som kjører ut varer. Og det finnes mange andre gode eksempler. Når det gjelder tjenester, så saken litt mer komplisert. Det gjerne ikke materielle produkter vi snakker om, eller varer. Og tjenestebedriftene, som forsikringsselskaper, som banker, de må utvikle tjenester, de må utvikle forretningsmodeller. Jeg kan bare tenke på dette her med smarte biler, smarte hus, ikke bare hvordan det gir nye data, men også bygge forretningsmodeller, inntjeningsmodeller for disse her, og tenke på det. Og forsikring synes jeg et spesielt interessant eksempel i den situasjonen vi i nå, med nye modeller for betaling og inntjening og nye forsikringer. Som, vi har et nytt reisemønster. Hva betyr det for forsikringer? Elektriske kjøretøy kolliderer oftere enn fossil kjøretøy, og oftere i byer enn ikke byer, eller utenfor byer. Så det forskjellige mønstre, nye mønstre som dukker opp her. Jeg har lyst til å trekke inn Daniel Kahnemans tanker som en bakgrunn for det jeg skal si om, og det den boka fra 2011, du finner referanse til den helt nederst på skjermen her. Tenke raskt og langsomt. Han snakker om system 1 og system 2, og til venstre system 1-tenkning, det det vi alle gjør i det daglige. Vi tenker raskt, instinktivt, automatisk. Vi bygger på den erfaringen vi har. Det koster oss ikke så veldig mye å ta den typen beslutninger. Og det på det veldig vanlig å gjøre. Men så det da system 2 som da krever mer tenkning, bruk av rasjonalitet, vi møter altså, nye utfordringer, vi tenker saktere, og det mer komplekse beslutninger som vi må ta nå. Og det synes jeg viser til den situasjonen vi i nå, hvor det en ny normal, hvis vi i det hele tatt kan kalle det en normal, blir kanskje en ny unormal, en bedre beskrivelse av der vi nå. Så at tanken da at, ok, la oss prøve å ikke bare tenke raskt, instinktivt, automatisk, men stoppe litt mer opp og tenke om inntjening, tenke om fundamentet for det bedrifter gjør, tenke på nye måter å jobbe på. Og jeg mener altså at alle ansatte og alle ledere i bedrifter kan bidra i en dugnad for innovasjon. Der de start der man diskutere med kolleger, komme opp med nye tanker. Finnes det nye problemer man kan løse? Så husk at innovasjon dreier seg alltid om å løse problemer. Det kan være små problemer eller store problemer. Små problemer som få varmt brød levert på døra før klokka 7, eller store problemer som å løse forurensingen i havet, den typen ting. Så identifiser nye problemer som skal løses, og det vil kreve mer rasjonell, kompleks tenkning. Og dette bildet her vil være et kort bakgrunn for de neste to poengene som jeg har. Jeg nevnte så vidt dette med innovasjonsevne og innovasjonskapasitet. Så dette fra noe av det som jeg og kolleger har jobbet med, altså at vi har kapasitet for innovasjon. Det penger, det mennesker, det materielle omgivelser. Og de fleste bedrifter verden over, også i Norge, de er veldig dyktige på å få til å øke kapasiteten for innovasjon. Det som i midlertid viktigere, som våre resultater har vist, er at det evnen
til å innovere som det mest vesentlige. Det mer krevende. Det krever mer system 2-tenkning. Fordi det rokker ved fundamentet i inntjening i verdiforslag som bedrifter har. Den studien vi gjorde viste at bedrifter som innoverte på innovasjonsevnen som sådan, de klarte seg bedre enn bedrifter som innoverte i kapasiteten. Noen som innoverte i kapasitet var Nokia. Det hadde jo milliarder av kroner. Mange dyktige ingeniører. Og i 2006 de hadde mer enn 50% av alle mobiltelefoner som var solgt i hele verden. Så kommer Apple, og i løpet av 3-4 års tid så Nokia kjørt av banen omtrent av Apple. Og Apple hadde denne evnen til å tenke på kunderfaringer, tenke på forretningsmodeller. Det jeg tenker når jeg sier bruk mindre på innovasjon, så tenker jeg bruk mindre på kapasitet, på å bygge kapasitet for innovasjon. Noe kapasitet må vi selvfølgelig ha. Men bruk mindre på det, og bruk mer på evne, og jeg skal straks konkretisere de tre tingene som ligger i innovasjonsevne. Så kluet jo da å gå videre til neste slide. Det er evnen, innovasjonsevnen, altså gjennomføringen av innovasjon. Og der vil jeg kanskje si at norske bedrifter, som utenlandske bedrifter, har et godt potensial for å øke sin evne. Altså evne til å omsette kapasitet og ressurser til resultater, til verdier. Det være seg økonomiske resultater, det være seg ikke økonomiske resultater. Sånn som i vår sirkulære økonomi blir dette mer og mer viktig. Så la meg bare vise en kort slide fra det midterste nivået, som da har med innovasjonsevne å gjøre. Og da består det av forretningsmodell, kundeerfaringer og servicesystem. Servicesystem, det å levere konsistente kundeerfaringer digitalt eller via logistikk. Så det vi har gjort da, vi har helt konkrete spørsmål og eksempler og operative forslag til hva man skal gjøre når det gjelder innovasjonsevne. Og det har jeg skrevet litt om i en bok sammen med noen kolleger. Så jeg tenker at bruk mindre på innovasjonskapasitet, behold noe av den, men bruk mer på innovasjonsevne. Og her da tema som relevant for det. Og eksempler, altså Apple versus Nokia. Apple har vi et godt eksempel på innovasjonsevne. Amazon versus Borders, hvor Amazon jobbet veldig med det midterste nivået, hvor Borders, denne store bokhandelskjeden i USA, hadde veldig kapasitet, forretninger, ansatte, og så videre. Så det jeg vil si om innovasjonsevne, men også trekke inn dette med system 2-tenkning, som vil være mer krevende, altså å jobbe med innovasjonsevne, og det å øke innovasjonskapasitet er på en måte lettere. Ansette flere ingeniører, ansette flere innovatører, bedre materielle ressurser rundt innovasjon, mer penger. Det er på en måte lette ting å gjøre. Du kan sette opp et budsjett for det. Det å si at man skal forbedre kundeerfaringer og bygge nye forretningsmodeller. Vanskeligere, og den såkalte Dublin-modellen, 10 typer innovasjon, har jo da 20 forslag til grep for forretningsmodell alene. Og det litteratur som kanskje en del har blitt kjent med allerede. Det tredje punktet har å gjøre med digitale plattformer å gjøre. Og som et bilde på den store transformasjonen som Norge var i allerede før koronakrisen oppstod, og som verden var i, den store transformasjonen får vi fram her. Hvis vi ser på en oversikt her over de største markedsverdien for de største selskapene i verden, hvor da selskaper innen teknologi markeres med grønn farge, og hvor andre selskaper innen olje, bank, GE som industriprodusent og Walmart innen retailing. Så ser vi i 2001 så det stort sett de andre bedriftene enn teknologibedriftene som de største.
2006 bildet er det samme, den svarte fargen dominerer den grønne, og det er stort sett de samme bedriftene i 2001 og 2006. Bildet er stort sett det samme med hele fordelingen mellom teknologibedrifter og andre, men sånn i 2016 så har det blitt et helt annet bilde. Da er alle de største bedriftene teknologibedrifter eller bedrifter som har utviklet digitale plattformer med flere sider, og det samme bildet ser vi to år senere, og vi ser det nå. Så dette her er et bilde på digital transformasjon før vi begynte å snakke om denne krisen med det viruset i det hele tatt, og den krisen med den nye normalen aksentuerer viktigheten av å satse på digitale plattformer. En del bedrifter gjør det allerede i Norge. Vi har hatt dyktige bedrifter som Finn, blant annet. Men jeg tror et tips og et innspill, det er altså at bedrifter, store som små, kan tenke på flersidige plattformer, eller MSM, Multisided Markets. Og et bilde på det ser vi her. Man har en digital plattform, og som da har tre sider. Her er det A, B og C, og at det er direkte interaksjon mellom A og B, B og C, og mellom A og C. Så den er litt abstrakt. Her er et bedre eksempel. Og øverste høyre så får vi opp dette med sider i markedet. Så vi ser, får oss altså en plattform som er i sentrum her, en digital plattform. Som iTunes kan være et eksempel på det. Og så er det da øverst kunder, eller brukere. Det er en side i det markedet. Markedsføring, nede til venstre her, er side nummer to. Og det kan da være markedsføring av relevante varer og tjenester til de konsumentene som vi ser i den øverste blå boksen der. Så kan det være tilbydere av innhold, content providers, som nettaviser, som da disse markedsførerne er opptatt av, og også da for eksempel nettaviser som kundene eller brukerne er opptatt av. Og så kan det være applikasjoner, bedrifter som vil utvikle spill, bedrifter som vil forstå kundeadferd. Så et eksempel på en bedrift med fire sider vil jo da være Facebook, for eksempel, når man også tar med dette her med applikasjoner som utvikling av spill. Og poenget at det er synergier mellom alle disse sidene i markedet. Så hvis noen tenker på, ok, har vi noe konkret tips og innhold her? Ja, ok, lag et tresidig marked for din bedrift, eller et firesidig marked, og gjør det. Og da vil jeg få lov å anbefale denne boka av de forfatterne som står nederst på denne sliden her. Kusumano med flere, The Business of Platforms, Strategy in the Age of Digital Competition, Innovation and Power. Kommet i fjor, anbefales på det sterkeste for de som vil sette seg inn i teori og ikke minst praksis om plattformen. Men noe mer vi kunne snakket om, det er det selvfølgelig. De første tre punktene har jeg nå komme innom. Kultur for innovasjon, det er veldig viktig. Derfor at vi i norske bedrifter kunne være litt, ta litt større risiko, være litt mer vågale. Vi kunne stille andre spørsmål enn det som kanskje samfunnsøkonomer gjør. Skal vi tape 1000 milliarder til med oljefondet før vi begynner å bruke oljefondet til heller investeringer i norske bedrifter? Og så har vi da innovasjonsparadoks til slutt. Så det går på at penger og tid, altså når vi har det ene så har vi ikke det andre. Når vi har penger til innovasjon så har vi ikke tid, for da er det stor aktivitet i bedriftene. Men sånn som nå har man tid til innovasjon, men nå har vi ikke penger til innovasjon. Så innovasjonsparadokset det illustrerer at vi aldri får innovert hvis man setter tid og penger opp mot hverandre. Men ved å tenke på fremtidig verdiskaping, så skjønner vi at dette blir viktig. Vel, før vi hører fra Helge Båstad, konsernsjef i Gjensidige, så vil jeg bare si, ta gjerne kontakt med meg. La meg høre dine erfaringer og tanker om innovasjon. Hvordan har du gjort det? Hvordan har din bedrift gjort det?
Jeg kan si at noe av min bakgrunn for å få lov å stå og snakke om disse temaene er at jeg er programansvarlig for Master Management-programmet Digitalisering, innovasjon og forretningsmodeller, som starter opp igjen i september. Og jeg er på Instituttet for kommunikasjon og kultur, som jeg nevnte, som har en toppkompetanse innen disse temaene, inkludert kultur, innovasjonskultur. Men det er også veldig mange andre dyktige folk i alle viktige sentrale fagfelt. Så da vil jeg gjerne høre fra Helge Baastad om hvordan du tenker og hvordan du ser situasjonen nå med dette viruset, og hvordan det påvirker tenkning om innovasjon og arbeid i en sånn profesjonell tjenestebedrift som det gjensidige er, og vil nok en gang bare understreke at jeg er veldig glad for, sammen med oss alle andre på B, om at du er med oss i dag. Så ordet er ditt. Tusen hjertelig takk, Peder Inge. Takk for invitasjonen. Jeg tenkte innledningsvis på neste slide og fortelle litt grann om hvordan dette koronasituasjonen traff et stort selskap som Gjensidige. Og så vil jeg i etterkant av det fortelle litt grann om hvordan vi har jobbet med produkt- og tjenesteinnovasjon over en lengre tid. Jeg tror det som foregår rundt oss nå vil sette ytterligere press på innovasjon fremover. Så hvis vi går på neste side. Ja. 11. mars. Vi hadde et kvartal bak oss som egentlig var veldig godt. Og vi har levert kvartalstallene våre som viser at vi var godt i gang med å levere sterke tall i første kvartal. Og så traff denne koronasituasjonen oss i midten av mars. På onsdag 11. mars så satt vi krisestab i Gjensidige, og i løpet av 12. mars, begynnelsen av 13. mars, så var størsteparten av våre 4000 ansatte på hjemmekontor. Og det er klart at det er en situasjon som vi jobber med risikoanalyser, men vi hadde ikke sett for oss at nesten hele selskapet over en lengre periode skulle driftes fra private hjem. Så det første helt praktiske problemstillingen vi kom opp i var jo at vi hadde ikke BPN-klienter til 4000 ansatte. I våre scenarier så var det mer fleksible arbeidsformer, noen hjemme, noen på kontoret, men at nesten 4000 ansatte skulle drive selskapet hjemmefra, det hadde vi ikke sett for oss. Men i løpet av noen få dager Så hadde vi lisenser til absolutt alle, og vi har klart å drive selskapet, jeg vil si godt, i de 6 ukene som har gått, så å si uten ansatte på kontorene. Og husk at vi har mange ansatte som sitter i store sentre og betjener kunder både på skadesiden og salgssiden. Finanskrisen i 2008 og 2009, uten at det gjaldt skadeforsikringsselskapene, der var jo finansindustrien en del av problemet. Nå er finansindustrien i bredt en del av løsningen for å sørge for at man får best mulig vekstbane når man kommer ut av tåken knyttet til korona. Jeg tror noe av forklaringen til at vi har ikke permittert noen ansatte, vi har klart å betjene kundene våre med røftelig de samme servicemålene som vi har satt opp i forkant. Og alt dette har skjedd fra som sagt, private hjem. Og jeg tror noe av forklaringen er at vi har som et eldre, modent selskap, tydelige roller, ansvar, godt organisert. Og det er et lederskap som tross alt har vært trent i endring. Jeg tror også en annen viktig forklaring er at bedriftskulturen til Gjensidige, det er en sterk kollektiv fokus på kunden i sentrum. For det er klart at det å bli kastet ut av et kundesenter, et skadesenter, ut av store kontormiljøer med masse medarbeidere og ledere som er tett på, til å sitte hjemme, og kanskje med barn og skoler og forskjellige aktiviteter rundt seg, det skal mye disiplin til, da. Og en sterk fokus på kunden faktisk, for å klare å betjene som vanlig. Perioden fra midten av mars fram til nå, det har vært voldsomt trykk på å gjøre opp skader knyttet til reiseforsikring og den type ting. Vi har fått et krasj i finansmarkedene som selvfølgelig preger oss. Men så er det klart også er det noe mindre aktivitet som også fører til noen færre skader ved at det er færre biler på veien og så videre.
Vi har arbeidet lenge med digitalisering av selskapet, både mot kunde og internt. Og vi har vært så å si paperless i snart 10 år. Så den nordiske finansindustrien og skadeindustrien har kommet langt globalt sett i forhold til digitalisering. Høykostland, relativt moderne infrastruktur, så vi har kommet langt i det som nå får et dytt, etter mine begreper, som en konsekvens av koronakrisen. Korona vil dytte oss i en annen retning hva gjelder digitalisering, kundemøter, bruk av Teams. Så kundeprosesser og interne prosesser vil nå i stor grad få et ytterligere dytt. Dere ser McKinsey på sliden her, og McKinsey har nettopp publisert en artikkel om tema, og jeg er altså 100% enig i konklusjonen som McKinsey trekker. Denne krisen vil forsterke behovet for digitalisering, automatisering og innovasjon. Også kostnadseffektivisering, for nå er det all verdens ulike scenarier for hvordan verden vil utvikle seg, men en ting er ganske sikkert, vil vi få en annen vekstkurve fremover, og det betyr at vi setter press på både kostnadseffektivisering og tjenesteinnovasjon. Viljen til å være tett på andre mennesker vil bli redusert for lang tid. Det økonomiske sjokket i samfunnet vil påvirke inntektssiden og forsterke, som sagt, behovet for produkt- og tjenesteinnovasjon. Og heldigvis så har vi kommet et godt stykke av gårde, og jeg tenkte å vise dere et par eksempler, så hvis vi går til neste slide, så er dette egentlig en litt sånn morsom sak. Det er et amerikansk forsikringsselskap som heter Lemonade, som har markedsført seg som verdens raskeste forsikringsselskap. Men i 2017 så satte lille norske Gjensidige en uformell verdensrekord ved behandling av skademeldinger for reiseskader. Rekorden ble satt da en kunde som skulle til Valencia for å besøke en kamerat opplevde at bagasjen ble sendt med feil fly og havnet et annet sted. Og i slike tilfeller så erstatter vi nødvendig innkjøp av klær og andre ting som man trenger. Og vår kunde gikk inn i Gjensidige-appen og meldte denne skaden i appen, og skademeldingen ble behandlet av algoritmer direkte aksessert inn i vårt kjernesystem, som sjekket at kunden hadde forsikring, at kravet var dekningsmessig, at det ikke var grunn til å mistenke svindel osv. En ganske avansert samhandling av algoritmer, og behandlingen tok 1,6 sekunder. Så kunden rakk ikke å gå ut av appen før erstatningen var innvilget. Da hadde vi ikke de betalingsløsningene vi har nå, men med moderne betalingsløsninger så vil penger være på konto antageligvis i det kunden legger telefonen i lomma. Å betjene kundene på den måten, det krever ulik type innovasjon. For det første så må vi utvikle grensesnitt og digitale skademeldinger som gjør at kundene evner å bruke og betjene seg selv, og der har vi kommet langt. I fjor ble 70% av skademeldingene våre fra norske kunder levert digitalt, og målet er 80%. For å kunne behandle skademeldingen automatisk, så må de være utformet slik at vi får strukturert informasjon som kan behandles av algoritmer i selskapet. Og i tillegg til programmering så krever det forenkling og standardisering av produktet, av vilkårene, skademeldingsskjemaer. Så det å lage en slik app er ikke bare å lage en app, det er en hel verdikjede som må struktureres opp på nytt. For noen skadetyper så har vi 100% automatisert behandling, for eksempel bil, glasskader på bil. Og for alle skader sett under ett, så har vi passert 15%, så det er et betydelig potensiale hvis vi ser fremover. Hvis vi ser på neste bilde, så er det et nytt eksempel. Det ser veldig enkelt ut på oversiden, men det er i det hele tatt, det dreier seg om å koble det samfunnsansvaret vi har og tenke bærekraft som en naturlig del av virksomheten vår. Og i dag så arbeider vi bredt med bærekraft, både når det gjelder miljø, sosiale forhold, eierstyring, ESG, begrepet kjenner dere.
Og dette, denne bølgen, den gir seg ikke. Den når jeg møter investorer over hele verden nå, så det et kraftig fokus i dialogen vår med investorene. Hva kan vi gjøre? Hvordan kan vi bruke selskapet til faktisk å sikre bærekraftige løsninger fremover? Vi har tiltak for å redusere klimautslipp fra vår egen virksomhet, og for å øke innslaget av sirkulær økonomi i erstatningsprosessen. Altså bruke brukte deler, sørge for at vi bidrar gjennom hele den skadeoppgjørsprosessen vår til å sikre mer bærekraftige løsninger. Det mest viktige vi kan gjøre, det er noe som har preget Gjensidige gjennom over 200 år, det er å sørge for at skader ikke skjer. Begrepet skadeforebygging. Klimaavtrykket fra en skade som ikke har skjedd er null. Og mye har tradisjonelt handlet om å forebygge brann og bidra til godt brannvern. De siste, jeg vil si 30-40 årene, så har bilforsikring vært vårt største og viktigste produkt, og forebygging av trafikkulykker har vært viktig for Gjensidige og hele bransjen. Så en sentral del av vår strategi fremover, det er å være en skadeforebyggende problemløser for kundene våre. Det dere ser på bildet her, det er en enkel øvelseskjøringsapp rettet mot ungdom mellom 16 og 18 år. Og vi ønsket å se om vi kunne hjelpe unge sjåfører til å bli gode sjåfører, bedre sjåfører, trygge sjåfører, gjennom å motivere til gode kjørevaner. Når du har øvelseskjørt 2000 km med en voksen person, så får du 60% startbonus når du kjøper din første forsikring. Og siden vi lanserte den appen, så har 270 000 brukere brukt den og gitt oss gode tilbakemeldinger. Så dette er en enkel tjenesteinnovasjon som er en del av det samfunnsansvaret vi har, som skaper økt verdi for kundene, skaper økt kundelojalitet, men også bidrar til det som er viktig for et skadeforsikringsselskap, det er at skadefrekvensen går ned. Så et eksempel fra næringslivsmarkedet. På neste side så ser vi noen stikkord. Skadeforebygging er også et viktig element knyttet til det vi gjør mot næringslivet. Og i 2015 så lanserte vi et risk management-konsept for å hjelpe bedriftskundene våre med å forstå sin egen risiko og få råd til å redusere risikoen i sin egen virksomhet. Konseptet innebærer at vi utvikler bransjespesifikke analytiske modeller som brukes i alle kunderelasjoner mot SMB-segmentet først og fremst. Gjennomgangene medfører en rapport som kunden får med angivelse av såkalt risk management score, og der kunden kan sammenligne seg med snittet i sin bransje. Så i tillegg til anbefalinger om tiltak som bør iverksettes for å redusere risikoen for skadehendelser, så gjennom dette så har vi gjennomført 12 000 vurderinger da siden 2015. Og i tillegg til 1500-2000 befaringer i året. Dette opplever vi er en enkel tjenesteinnovasjon i næringslivssegmentet som gir verdi for kunden og gir verdi for oss. Det er en vinn-vinn-situasjon. Kundene får oppleve stor verdi ved å få hjelp til å redusere skaderisiko. De får reduserte premiekostnader over tid, og vi får reduserte erstatninger. Og det er bra for samfunnet selvfølgelig, for det bidrar til mindre miljøbelastning og færre yrkesskader også. Et lite moderne eksempel fra disse dager, Mimiro. Det er et teknologiselskap som utvikler løsninger for en mer effektiv og miljøvennlig matproduksjon. Der har Gjensidige gått sammen med Tine og Felleskjøpet Agri om et teknologiselskap som skal levere digitale løsninger til bøndene basert på data fra bøndene selv. Dette er, kall det, et bitte lite økosystem i landbrukssektoren, hvor vi har en veldig høy markedsandel. Og denne teknologien gjør det da mulig å gi oss ny innsikt knyttet til landbruket, dele den innsikten med bøndene slik at de kan forbedre sin produksjon. Og det er avgjørende for å ta vare på å forsterke norsk landbrukskonkurransekraft. Igjen vinn-vinn-situasjoner.
Vi får bedre oversikt over risiko. Vi klarer å rådgi bøndene slik at de får bedre oversikt over sin risiko, redusere sine forsikringskostnader. Og i løpet av 2020 så lanseres nye apper til norske bønder med enklere registrering og innsikt til å kontinuerlig forbedre produksjonen. Igjen fra et enkelt salg av enkle forsikringsprodukter til å jobbe sammen med andre, basere seg på data og avanserte analyser og sørge for tjenesteutvikling. Helt til slutt, før vi tar noen dialoger og kanskje rette blikket enda lengre frem, Peder Inge, så har jeg lyst til å påpeke at, og det var du inne på, innovasjon det krever jo altså bredt og tverrfaglig samarbeid i organisasjonen. Så når vi snakker om robotisering, maskinlæring, som vi også jobber mye med, så er det lett å se for seg en gjeng med programmerere inn i et åpent landskap for seg selv. Og slik er det ikke. Vi er avhengig av fageksperter på alle områder. Vi er avhengig av produkt, skadebehandling, salg, markedsføring, juridisk, webdesign. Så dette er det som dreier seg om tjenesteinnovasjon og produktutvikling i et selskap som vårt. Det dreier seg om noe som er gjennomgripende, som går gjennom hele selskapet, som utfordrer alle de etablerte strukturene. Så oppnå rask innovasjonstakt når så mange mennesker med ulik faglig bakgrunn skal jobbe sammen, det er vanskelig. Det kreves en ny type ledelse og god ledelse. Og jeg har lyst til å avslutte med et bilde som jeg pleier å bruke på sånne store, gjennomregulerte organisasjoner som vår, så er det typisk sånn historisk som et symfoniorkester, en CEO på toppen som meg, som dirigerer et slikt orkester som er veldig, veldig organisert, som jeg startet med å snakke om rundt koronakrisen. Fremover så ser jeg mer en leder på topp som en dirigent i et jazzorkester. Det er mye mer uforutsigbart. Det kommer til å dreie seg om mye mer improvisasjon. Det kommer til å dreie seg om mye mer flatere strukturer og mye mer dynamikk. Og den transformasjonen da, fra symfoniorkester til et jazzorkester, for å bruke det bildet, det er ekstremt krevende ledelsesmessige utfordringer. Så med det så kan vi prate litt til slutt, Peder Inge. Ja, takk skal du ha for dette, Helge. Jeg synes det bildet du bruker om en overgang fra å dirigere et symfoniorkester til å forsøke å dirigere et jazzorkester, det skal jo improvisere. Det finner ofte sine egne rytmer, og det er mye improvisasjon i det. Jeg har lyst til å bare nevne denne fantastiske innovasjonsforskeren i San Francisco Bay Area, John Cowell, som en del på program om digitalisering, innovasjon og forretningsmodeller på vei har møtt. Og kanskje hvis jeg får lov å gi Erna Solberg et lite tips, flott med nettverk med norske bedriftsledere, men ta i bruk noen utenlandske stjerner og så inviter de til Norge, slik den finske presidenten gjorde i over to år. John Kahl reiste til Finland i over to år hver måned. Så det, hvis jeg får lov å improvisere litt rundt det. Bare et kort spørsmål til deg, Elge, før vi slipper til et annet spørsmål eller to. Vi ser jo dette her med smarte hus, smarte biler, monitorering av helse. Altså det er jo ferdig med å bli et sånt datadrevet selskap, og at veldig mye av verdiskapingen vil være å koble de humane ressursene deres med dataene, vil du ikke si det? Jo, altså råstoffet inn i et selskap som vårt, det er data og det er kapital, og så er det selvfølgelig et veldig... Det dreier seg om mennesker og kompetanse. Hvis jeg ser litt fremover, så kommer vi til å bli ekstremt datadrevne. Det dreier seg ikke bare om våre egne proprietære data, men evnen vår til å samle objektdata, adferdsdata, egne proprietære data, og skape tjenester, produkter og prising on the go løpende. Det er en enorm omstilling fra der hvor vi kom fra, med bruk av egne data, standardiserte produkter, ganske stabile produkter over tid, til å egentlig leve i en mye mer dynamisk, datadrevet verden med masse eksterne data koblet med egne data. Ja, vi har et godt spørsmål her. Vil du ta det opp igjen, Fredrik, om til deg, Helge, hvor langt unna den tradisjonelle kjernevirksomheten tenker du
det naturlig å utforske nye forretningsmodeller, det en som spør her. Nye typer inntektsstrømmer. Det et godt spørsmål. Hvis jeg skal... Nå strategien til Gjensidige å være i Norden. Det å være relativt bred i fotavtrykket i Norge, og det å drive med tradisjonell skadeforsikring i de nordiske og baltiske land. Hvis jeg ser 10 år fram i tid, så ser jeg en situasjon hvor biler i større grad blir delt. Så det som har vært vårt største produktområde, tradisjonell bilforsikring, det blir noe annet. Det blir mer bildelingsordninger, det blir flyttet kanskje gradvis fra et privatmarked over til et næringslivsmarked. Og det vil bli en mindre risikovolum. Veldig vanskelig å prise, fordi det kommer til å være masse forskjellige kjørere inn i det markedet. Vi skal være med på det. Vi skal bygge spiss risikokompetanse. Der hvor jeg ser den langsiktige virkelig vekstmuligheten, hvor det også kan dreie seg om å ta nye posisjoner utenfor det vi gjør i dag. Det innenfor alt som har med person og helse å gjøre. Så vi går mer fra å være, tror jeg på lang sikt, et selskap som driver med hus og biler, til et selskap som hjelper mennesker med deres helse, med deres liv, fra vugge til grav. Og der kan det være at vi ønsker å være offensive hva gjelder samarbeidspartnere, verdikjedetenkning og forretningsmodeller. Så hvis vi, og dette jo langt etter min tid, men hvis vi ser tilstrekkelig langt fram, så tror jeg vekteren igjen i større grad blir en personrelatert sak i stedet for en tingrelatert sak som har vært de siste årene. Mm. Ja, vektoren har vært med oss i over 200 år, så det bra vi fortsetter med den. Det et spørsmål her. Er det noen eksempler på innovasjon i Gjensidige som blir trygget av koronakrisen? Det en som spør? Og så det altså vi går snakket jo vi litt om at Gjensidige har lagt en sånn veldig god plattform og bakgrunn for en ytterligere digitalisering og en digital transformasjon. Og disse eksemplene du viste med at ungdom som har hatt med seg noen i bilen mens de gjør en sånn de trener på å bli en bedre sjåfør, det er et godt eksempel. Første spørsmål ditt, Peder Inge, du sa om det koronakrisen har trigget. Ja, det noen eksempler på innovasjon i Gjensidige som ble trigget av koronakrisen? Ja, det jo kort sikt dette her, men jeg tenker at hvis vi går inn i fullstendige krisesituasjoner som vi har gjort nå, så må vi tenke, har vi kriseprodukter, altså en minimumsløsninger for mennesker som kommer i en fundamental annen situasjon, bedrifter og mennesker. Så vi tenker faktisk på hvordan vi kan utvikle helt basic, ny trygghetsløsning over natten, gitt at situasjonen til både bedrifter og mennesker er fundamentalt annerledes. Nå har jo myndighetene over hele verden pøst inn penger, så det gjenstår å se hvilke scenarier vi kommer ut av i den andre enden. Det blir en annen veksttakt, det jeg ganske sikker på, og det vil presse, som jeg sa, både kostnadsfokuset og innovasjonsfokuset i virksomheter som går. Fint. Vel, vi nærmer oss en avslutning, så av respekt for din tid og tiden til de som hører på, så skal jeg bare runde av med å si at som vi er i spesielle tider, og jeg tror likevel altså, tjenesteinnovasjon, kultur, tenke raskt, og langsomt å tenke i retning av plattformer med kanskje 3-4 sider kan være tips å ta med seg videre. Jeg takker til deg, Helge Laure Bolstad, og til dine kolleger i Gjensidige. Fra alle oss her på Handelshøyskolen BI setter veldig pris på kontakten med dere, at du var med i dag. Vi sier tusen takk fra BI til alle som har hørt på i dag. Hold kontakten videre med oss, send oss gjerne dine erfaringer, og vi stiller opp med andre webinarer, andre tema ukentlig, om ikke oftere. Så da sier vi takk for nå, og takk for at dere fulgte oss.